De siste 10 årene så har over 200 mennesker dødd av overdose her i landet hvert eneste år. Men politikerne de er uenige om veien videre for norsk ruspolitikk. Nå er det halvannet år siden en ny rusreform ble lagt fram. Men denne ble stoppet av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og FRP, som da ikke ønsket avkriminalisering av mindre mengder narkotika til eget bruk. Hva er veien videre for norsk ruspolitikk? Det skal vi snakke mer om nå. Her i studio så har jeg med meg Ingvild Westerhus Thorsvik. Du er justispolitisk talsperson i Venstre. Velkommen til deg. Velkommen Kenneth Aktander Johansen. Du er daglig leder i RIO, som er en landsdekkende brukerorganisasjon. Velkommen til deg. Og så har vi også med oss Lisa Marie Næss Klungland, som er helsepolitisk talsperson i Senterpartiet. Velkommen til deg også. Kenneth Aktander Johansen, la oss begynne hos deg. Dere har ønsket og ønsker en rusreform. Hvorfor mener dere at det er nødvendig? Ja, det er fordi at vi har ført en straffepolitikk nå siden 70-tallet mot brukerne, med jaginger, invaderende ransakinger, bruk av glattcelle, håndjern og så videre. Jeg mener at den politikken vi har ført utfordrer egentlig brukerne sin rett til helse. Da. Det har ført til en voldsom stigmatisering. Det er vanskelig for folk å innrømme overfor andre hvis du bruker ulovlige rusmidler. Folk får ikke riktig informasjon som kan forhindre overdoser. Og det skaper også fordommer som sprer seg i hele samfunnet, som gjør også at de får dårlige helsetjenester enn andre pasientgrupper. Men hvorfor mener dere da at det må ikke straffe mindre mengder narkotika, det er jo det det er snakk om, ikke full legalisering i det hele tatt, men at det vil bidra positivt? Det vil bidra positivt fordi at man rett og slett slutter å behandle en stor gruppe mennesker i samfunnet som kriminelle. Dette er ikke personer som straffes fordi de gjør noe mot andre mennesker, men i verste fall at de gjør noe skade på seg selv. Og den politikken vi har ført, den rammer også svært usosialt, der det er stort sett personer som har rusutfordringer, eller ungdom som kommer fra områder hvor det er familier med lite penger, som får merke den straffen, det rulleblad og de begrensningene det gir på å delta i samfunnet. Så snakket vi innledningsvis om overdosestatistikken, som i Norge er dyster lesning. Det er mange mennesker, over 200, som dør av overdose. Dette rammer familie, venner, ekstremt mange mennesker hvert eneste år. Vi ligger høyt også i verdenssammenheng. Hva tror du grunnen til det er? Jeg tror det er vanskelig å gi et sånn konsist svar på hva som er årsaken til at statistikken er sånn som den er. Det som er helt klart er at det forteller oss at vi trenger å gjøre mye mer enn det vi gjør i dag. Vi har et tiltaksapparat som er skapt i den stigmatiseringsvirkeligheten som vi har, som baserer seg ofte på mistillit og kontroll framfor tillit, og at man skal hjelpe folk der hvor de er, og at hjelpen alltid skal være tilgjengelig. Ingvild Westerhus Thorsvik, justispolitisk talsperson i Venstre. Dere var for rusreform og kjemper fortsatt for det. Dere mener at regjeringens politikk på rusfeltet er tafatt. Hva er det dere legger i det? Altså det vi ser er jo at Norge nok et år er på europatoppen hva gjelder dødsfall som er forårsaket av narkotika. Det vi ser er et resultat av en politikk som ikke fungerer, altså en straffepolitikk. Vi ønsker at vi skal gå til hjelp, fordi at straff hjelper ingen, og det har vi jo også et tydelig faggrunnlag som understreker. Altså, før rusreformen ble lagt fram, så var det jo en grundig gjennomgang av forskning, erfaringer fra andre land, høringsnotater, altså alt mulig som alt tilsier at straff hjelper ingen, og det er ingenting som tilsier at hvis man fjerner straff, så vil bruken av narkotika gå opp. Så det dette handler om er å gjøre det enklere for folk å oppsøke hjelp, enklere for familiemedlemmer å avdekke, og ikke minst enklere for folk som befinner seg i farlige situasjoner å ringe til ambulansen. For sånn som det er i dag, så er det mange som vegrer seg for å ringe til ambulansen, nettopp fordi at de står i fare for å bli straffet. Lisa Marie Næss Klungland, helsepolitisk talsperson i Senterpartiet. Dere stemte jo nei til rusreformen. Hvorfor gjorde dere det? Først og fremst vil jeg jo si at siden vi markerer verdensoverdose i dag, så er jo tall på 200 mennesker som dør av overdose hvert år, 200 for masse. Det er 200 enkeltskjebner. Og mange rundt
som blir rammet av det som vi alle er enige om, er feil ruspolitikk. Og så tenker jeg, jeg vil si at, nå har den såkalte rusreformen til venstre og høyre blitt stemt ned to ganger. Vi vil jo si at det ikke er en rusreform, men en avkriminaliseringsreform. Vi, som et resultat av det, med at vi mangler det perspektivet på forebygging. Vi mener at det er viktigere å forebygge hos unge i stedet for å reparere hos voksne. Vi mener også at det behandlingstilbudet ikke er godt nok. Det er for fragmentert. Men la oss bare holde oss til rusreformen nå, for det er jo ikke snakk om en full avkriminalisering, men dette var da å ikke straffe besittelse av mindre doser til eget bruk. Hvorfor kan man ikke gjøre det i tillegg? Det er viktig å minne på at i rusreformen, såkalt rusreformen til venstre og høyre, så var det straff for to brukerdoser, men ikke straff for en dose. Så det er fremdeles straff i bildet der også. Vi skal jo om kort tid legge frem det vi tenker er vår løsning på differensiert avkriminalisering, det vil si avkriminalisering for mennesker som har store rusutfordringer. Mm. Altså, det er jo helt riktig det at det er jo ikke absolutt alt som skal avkriminaliseres, for det er jo brukerdoser, altså det er jo de som bruker narkotika selv, og grunnen til det er jo fordi at de skader absolutt ingen andre enn seg selv. Altså det å selge narkotika, innføre alt dette her, det vil fortsatt være ulovlig, men de som kun bruker rus for egen del, de skal kunne gå strafffri, sånn at de heller bruker de ressursene på å skaffe hjelp. Og det er ikke noen motsetning mot det å avkriminalisere og det å sørge for hjelp, fordi det er ikke sånn at rusreformen vil løse alt dette som er knyttet til det overdosestatistikken som vi har i dag. Altså hvert av de livene der er jo et liv som vi burde ha kunnet redde. Men det er en stor del av det, et viktig skritt i riktig retning, altså sammen med andre helsetilbud, lavterskeltilbud. Det å faktisk ha et sted å oppsøke hjelp er så viktig, og en viktig del av vår rusreform var jo disse kommunale enhetene som skulle være et sted hvor man kunne gå, altså mot da for eksempel at man får en påtaleunnlatelse og får hjelp fra kommunen. Sånn at behandling har hele tiden vært en viktig del av vår rusreform, og det handler ikke bare om avkriminalisering, det er en helt feil fremstilling av rusreformen. Ness Klungland, hvilke tanker gjør det deg rundt det som vi sagt i studio her? Nei, det er jo klart at det er forskjell mellom Høyre og Venstre og Senterpartiet i denne debatten om hva vi mener er de rette virkemidlene. Vi mener at de rette virkemidlene går på forebygging, forebygging, forebygging. Hva gjør dere konkret på det området nå da? Nei, som sagt, så vil vi jo, vi står jo i en situasjon nå på bakgrunn av mange forskjellige faktorer, der det er vanskelig å jobbe forebyggende, både fra skoler, fra kommunens side, fra politiets side. Det er en sak som vi må løse opp i. Hvordan skal vi få til å forebygge? Hva tiltak trenger vi fra regjeringens side for å kunne forebygge? Ja, tillegg, har du noen svar på det, altså hva man trenger? Vi trenger et veldig, veldig, veldig godt samarbeid og samhandling mellom skole, skolehelsetjenesten, kommunene, lokalt politi, foreldre, alle som er i et lokalsamfunn for å forhindre at flere får utfordringer med rus, da. Ja, altså det er jo ikke noe motsetning, som jeg sier, det er ikke noe motsetning mot det å avkriminalisere og det å forebygge. For det første, altså samhandling må vi ha på banen uansett. Altså alle disse hjelpetiltakene må på banen uavhengig av om rusreformen får gjennomslag eller ikke. Og så vil jeg spørre Senterpartiet, altså hvordan er det dere mener at straff er forebyggende? Det er ingen kunnskap som ligger til grunn for å mene det, så hvor er det dere tar det fra? Vi mener at for at den skal klare å plukke opp og gi et dytt da, for den unge til å få faktisk søke hjelp, og til å forstå, og det er viktig stikkord, til å forstå at dette her kan gi deg utfordringer, så trenger den unge av og til, kanskje ofte, noen ganger, et dytt for å komme inn i hjelpeapparatet. Kenneth Aktander Johansen, daglig leder i Rio landsdekkende brukerorganisasjon. Du har hørt på politikerne her. Hvilke tanker gjør du deg om det du hører? Nei, for det første så
tror vel egentlig at både jeg og Venstre er ganske på linje her egentlig da. Jeg vil jo si til Senterpartiet i hvert fall at den rusreformen var ikke bare en rusreform for Høyre og Venstre. Altså dette og støtta av det Psykologforeningen, Advokatforeningen, Sykepleierforbundet, Fellesorganisasjonen, samtlige brukerorganisasjonen, Riksadvokaten er i tråd med FN sine anbefalinger. Jeg er enig i at man skal jobbe forebyggende overfor ungdom, men det er spesielt ungdom som er sårbar, som står i farezonen for å utvikle rusproblemer som vi trenger å komme i kontakt med og hjelpe. Og da fungerer altså ikke straff eller trusler om straff. Så faglig sett så vil jeg bare anbefale å ikke bruke den tilnærmingen der mot sårbar ungdom. Da. Kenneth Alexander Johansen, Ingvild Vesterhus Torsvik og Lisa Marie Næss Klungland, det var det vi rakk. Tusen takk til alle sammen. Nå skal